Lyser den rødt? Ja. Vi har tatt dette her først. Ja, så vi skal som sagt holde på med statistisk analyse i hovedsak i kurset. Og det er et felt som involverer litt ulike basiskunnskaper. Litt elementær matematikk, ikke noe avanserte ting. Men litt sånn algebra og sånn må man regne med. Sannsynligheter er en viktig del av det. En sånn grunnleggende forståelse av sannsynlighetsregning og slik noe. Det vi kaller for stokastiske variable, eller tilfeldige variable, har dere jobbet med i statistikk 1. Og til stokastiske variable så hører det sannsynlighetsfordelinger. Og ja, her står det bruk av tabeller. Vi skal se at i praksis så kan vi gjøre veldig mye med uten tabeller. Vi kan bruke Excel til egentlig alt som involverer statistiske tabeller, men det er liksom en del av gamet å ja, bruke en normal tabell, for eksempel. Det må vi gjøre på eksamen, blant annet, så det hører litt med. Så jeg tror vi skal runde av i dag med en ja, starte en repetisjon av det som er mest relevant da, for kurset her sånn. Det dere jobbet mye med i statistikk 1 i begynnelsen var jo helt sånn basis sannsynlighetsregninger. Eller sannsynlighetsregning. Vi snakket om hendelser eller begivenheter. Vi kaller for stor A, B og C og så videre. Og så snakket vi om sannsynligheten for det. Og så var det en hel del med sånne generelle regneregler. Og vi kommer ikke til å holde på særlig mye med dette her sånn, men det er greit å bare ha dette i bakhodet. Sånne ting som at hvis du har en hendelse A, så har du komplementet som betyr at A ikke inntreffer, og selvfølgelig sannsynligheten for at A ikke inntreffer, den vil alltid være 1 minus sannsynligheten for at A inntreffer. Det har dere sikkert i ryggmargen etter alle drillingene i statistikken. Ja, i statistikk 1 så har dere gjort en god del med beregning av sannsynligheter. For eksempel ved hjelp av sånne regneregler, eller ut fra en sannsynlighetsfordeling, en binomisk fordeling eller noe sånt, og så regne på noen sannsynligheter. I dette kurset så kommer vi kanskje til å tenke sannsynligheter litt på en annen måte. De virkelige sannsynlighetene som gjelder, vi snakker om i økonomi og så videre, de er veldig sjelden ting vi kan beregne. Det er heller snakk om at vi kan estimere eller på en eller annen måte analysere oss frem til sannsynligheter. Så for eksempel, hvis du driver med børs aksjespekulasjon, så har du kanskje en idé om sannsynligheten for at Statoil-aksjen går over 150 kroner før jul. Hvis dette er hendelsen din, dette er jo en hendelse god som noen det. Du kjøper Statoil, og så har du et håp om at det skal over 150 før jul, for da selger du den, og så kjøper du julegaver, så det svir. Men hva er sannsynligheten for A? Det er helt umulig å sette seg ned og regne ut det. Du må bare på en eller annen måte med dine beste forståelser av verdensøkonomien og oljepriser og alt mulig komme fram til et eller annet. En gjetning da, et eller annet estimat. Så du kommer til et sånt tall, og så kan du basere deg på det. Men du klarer aldri å regne ut den sannsynligheten.
Men det betyr ikke at det verdiløst å være i stand til å regne på binomiske fordelinger og så videre. Det ikke det jeg mener, men vi kommer til å gå litt mer over i at vi estimerer sannsynligheter. Ja. Dette veldig sånn inkomplett repetisjon av sannsynlighetsteori, men det, husker noe som heter betinget sannsynlighet. Det kan hende at det dukker opp av og til i en eller annen setting. I så fall så tar vi og repeterer det skikkelig. Så det var sannsynlighet. Et helt sånn supersentralt begrep, det dette med stokastiske variable. Så det egentlig hvilken som helst tallstørrelse som har en eller annen form for usikkerhet i sin verdisetting. Det vil vi beskrive med en stokastisk variabel. Så hvis du driver med hønsedrift av denne slags, å produsere egg. Hvor mye veier et egg? Jo, det veier ja. Så og så mye, pluss minus en eller annen tilfeldig margin. Så det for hvert egg en usikkerhet i vekten, men du har en idé om en slags sannsynlighetsfordeling sannsynligvis for det. Hva prisen på diesel i januar neste år? Ja, det vet vi ikke, men vi kan gjette at det ikke over 100 kroner og ikke under 1 krone. Men kanskje 13-16 kroner et bra gjetting. Hva blir driftsmarginen i en eller annen Rimeca Maxi-butikk i dette året? Dette henspiller på eksempel fra forrige time. Ja, det vet man heller ikke. Det må man da ha en eller annen modell av, så det blir en stokastisk variabel. Hvor mange studenter får karakter B i statistikk 2 denne høsten? Ja, det også en stokastisk variabel for meg. Den har dere mulighet til å påvirke, faktisk. Så. Men det da en stokastisk variabel. Og vi bruker store bokstaver som regel for å betegne stokastiske variabler. Og så har vi det vi kaller for sannsynlighetsfordelinger. Det forteller oss jo hvordan usikkerheten fordelt på en måte. Så, enkelt sagt med hvilke sannsynligheter ulike verdier inntreffer. Og så må vi skille litt strengt mellom det vi kaller for diskrete og kontinuerlige fordelinger. Det har jeg vel forhåpentligvis litt mer detaljer om, jo. Så diskrete variable, det variable som bare har et fast bestemt sett med verdier som det kan ta. Det kan typisk være at du teller noe. Hvis vi ser på antall studenter som får B i statistikk 2, så må mitt første estimat være at det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ikke over 7. Men vi vet jo ikke hvor mange som dukker opp her etter hvert, men det i hvert fall et diskret sett med muligheter. Hvis du driver med transportundersøkelser, så vil du ha en variabel for reisende som kommer til Molde, hvis det det du undersøker. Og den variabelen har noen verdier som fly, bil, buss, båt, sykkel, føtter eller hest. Kanskje noen flere også. Men det i hvert fall et begrenset og distinkt sett med muligheter. Så hvis x en diskret variabel, så kan du på en måte skrive opp en liste med alle mulige verdier. For eksempel 0, 1, 2 og så videre. Eller disse her, fly, bil, båt og så videre. Og så kan du spesifisere det vi kaller for individuelle sannsynligheter. Det vil si at jeg kan si kan på en eller annen måte definere den sannsynligheten der, når jeg definerer sannsynlighetsfordelingen.
Så et eksempel kan være en binomisk fordeling, hvis vi klarer å huske den. Skal vi se. Vi skriver ofte sånn, det kan være litt forvirrende. Vi skriver p av x er lik x, men dette er en liten x. Som betegner en mulighet, altså et mulig verdi, mens x er den stokastiske variabelen. Så sånn her. Ja, dere husker dette, vi trenger ikke å gå i detaljer her, men dette er en formel for sannsynligheten for p av x lik x. Så hvis x, lille x er 3 for eksempel, så står det her 1 over 3 p i tredje 1 minus p i n minus 3, hvor da n er antall forsøk i en sånn serie, og p er det vi kaller for suksessannsynlighet. Det har vært en lang sommerferie, men håper at dette her ligger baki. Dere har vel ikke bare drevet med binomiske sannsynligheter i sommerferien, kanskje? Litt annet også. Ja. Så det er verdt å merke seg en stor forskjell mellom diskrete fordelinger og kontinuerlig, som vi skal se på. For en diskret variabel, så vil normalt en sånn individuell sannsynlighet være et tall større enn 0. Så dette her blir for eksempel alltid større enn 0. Og det er helt omvendt når det gjelder kontinuerlige variabler. Nå, en kontinuerlig variabel har en annen hva skal vi kalle det? Den er definert på en annen måte. Vi tenker oss tallinja, det kan være for eksempel positive del av tallinja. Og så ja, et intervall, la oss si det. Det kan godt være et uendelig intervall, og så helt opp til pluss uendelig eller noe sånt. Men vi tenker oss at x-variabelen kan ta alle mulige verdier i dette intervallet her sånn. Så om dette er en mulig verdi, og dette er en mulig verdi, så må vi også tillate alle verdier mellom de to. Og det betyr at det er ikke mulig lenger å skrive opp en liste med verdiene for x. Så vi kan snakke om selvfølgelig sannsynligheten for at x er lik 7 for eksempel, for en kontinuerlig variabel, men vi er faktisk nødt til å sette den lik 0. Og det kommer, hvis vi skal si det kort, av at det er på en måte for mange mulige verdier. Så hvis du begynner å sette den større enn 0, og så skal den ha sannsynlighet større enn 0, og så skal alt som er mellom der ha sannsynlighet større enn 0, og alt som er mellom disse igjen, og så videre, så går det an å vise matematisk at summen av det blir bare uendelig. Men summen av sannsynligheter skal bli 1 hvis det skal funke, så derfor så går ikke dette her. Vi kan ikke ha positive sannsynligheter på individuelle utfall med en kontinuerlig variabel. Så vi løser det på en helt annen måte. Vi snakker bare om sannsynligheter for at x er i et intervall, eller at det er mindre enn en verdi, eller større enn en verdi. Så vi definerer det sånt her. Så for eksempel, i dette tilfellet, sannsynligheten for at x, store x ligger mellom de to grensene, x1 og x2 der, det vil typisk være et eller annet positivt tall. Skal vi se, nå må jeg finne ut hvor jeg er i. Yes.
Så vi bruker det vi kaller en sannsynlighetstetthet for å definere den type sannsynligheter. Du kan bare vise skjematisk hva det for noe. Vi tegner gjerne sånn, lille x der, og så en akse der. Og så har vi en eller annen funksjon som ser, ja, hvis vi tegner noe a la en normal fordeling. Sånn her. Vi skriver gjerne f av x for den. Og det en funksjon som definert på tallinja sånn her. Og dette har dere jo sett en del av før. Den fungerer sånn at sannsynligheten for at store x mellom to verdier, den vil alltid være lik arealet under her slik. Og vi trenger ikke noe mer forståelse enn det egentlig. Man kan sette opp formelt at dette et slags integral og så videre, men det spiller ikke noen rolle for oss. Vi bare forstår en... Når du ser en sånn sannsynlighetstetthet, så får du en idé om hvilke verdier som x typisk vil ha. Den vil typisk havne nedi her sånn. Mye mindre sannsynlig oppover her, for eksempel. Og det den ideen vi trenger å ha. Ja. Så dere husker vel sikkert, for dere har jobbet veldig mye med normalfordeling, som kanskje den eneste kontinuerlige fordelingen i statistikk 1. Og husker da at vi hadde en tabell med det vi kaller for kumulativ fordeling. Det vil si P av x, ja, mindre lik lille x, definert for... Ja, ikke alle lille x, men for et tett mengde av lille x. Da. Og da tanken selvfølgelig, uansett hvordan denne sannsynlighetstettheten ser ut, la oss si at den ser sånn her ut. Hvis du klarer å finne den sannsynligheten der, det da den. Så klarer du naturligvis også å finne den der, som P av x. Ok, strengt tatt, helt formelt, med en streng ulikhet sånn, siden det blir komplementet. Så det blir 1 minus den til venstre. Og vi klarer å finne sannsynligheter av typen x i et intervall, fordi at du bare da... La oss prøve å tegne omtrent samme figuren her. Jeg bare lurer på en ting. Ja. Kunne du ikke like gjerne som skrevet at stokastiske variabler er større eller lik? Jo, det et godt poeng. Det glemte jeg på en måte å si her, faktisk, for det et viktig poeng. Helt sånn formelt så jo... Hvis dette begivenhet A, så dette komplementet til A. Men siden sannsynligheten for å få eksakt lik x null, så denne sannsynligheten også lik P av x, ja, større eller lik lille x. Dette gjelder kun for kontinuerlige fordelinger, altså. Så kanskje vi skal skrive opp det som en... hvis ikke det står videre i notatet mitt. Ja, vi kan skrive det opp, så tar vi det to ganger hvis nødvendig. Ja, generelt, om det høyre eller venstre ulikhet, betyr ingenting, men... Disse like hvis variabelen x har kontinuerlig. Fordeling.
men ikke ja, det blir litt ok, ikke for diskret fordeling. Ser dere hvorfor det sant, eller skal vi ta det? Vi kan godt ta det. Hvorfor det en forskjell på diskret og kontinuerlig her? Ja, vi tar det. Det bra. Vi tar det her. Så vi tegner en kontinuerlig fordeling her først. Og så kan vi se på... La oss se på den der. Det altså sannsynligheten for at x større enn eller lik lille x her sånn. Og så kan vi dele opp det. Ok, det to muligheter her. Enten så x lik lille x, eller så x strengt større enn lille x. Og de to mulighetene er jo hva vi kaller for disjunkte. Du kan ikke ha begge på en gang, så vi kan bare summere sannsynligheten her sånn. Enig i det? Og da er det egentlig, hvis dere da godtar at for kontinuerlige variabler, så alle sånne sannsynligheter null. Så står det her 0 pluss p av x større enn lille x, altså er den med inkluderende ulikhet lik sannsynligheten med streng ulikhet. Så med rene ord så det bare det at sannsynligheten for å treffe akkurat her sånn blir 0 så lenge det en kontinuerlig fordeling. Og så kan dere bare tenke dere samme regnestykke om jeg hadde en diskret fordeling, la oss si det 0, 1, 2, 3 og så videre. La oss se på sannsynligheten for x større lik 2. Ok, da vet vi at det bare 0 eller 1 eller 2 eller 3 eller 4 og så videre som kan være med. Så større eller lik 2, det inkluderer da disse her. Alt som oppover der. Ok, men det må jo være lik sannsynligheten for x lik 2 pluss sannsynligheten for ja, at x større eller lik 3 da. Eller, la oss si det sånn. Og nå problemet det at den der ikke lenger lik 0. Ja. Så det det. Så når vi driver med kontinuerlige fordelinger så vi litt sånn slappe med om vi bruker streng eller ikke streng ulikhet. Og det kan vi tillate oss på grunn av dette her sånn. Men med diskrete fordelinger så må vi være veldig forsiktige med det. Så hvis dere litt grann usikre, så tegne opp figurer sånn som dette her, og se at ok, dette x større lik 2. Og skal vi ta x strengt større enn 2, så må vi kutte ut den, så vi går over der, og så tar vi med bare fra 3, 4 og så oppover. Men utfallet x lik 2 har altså en positiv sannsynlighet, så det kan vi ikke ignorere. Ok, det veldig bra hvis dere sier fra når noe uklart sånn her, fordi hvis man mister sånne byggesteiner som dette her i statistikk og matematikk, så blir det til slutt veldig vanskelig å holde tritt. Så bare si fra hvis vi skal ta noe litt mer nøye.
Eller kom og spør på mitt kontor, det bare å komme hvis det noe som uklart. Og det kommer det helt sikkert til å bli. Ja. Ja, så det var dette vi holdt på med. Hvis vi da i utgangspunktet har en tabell med sånne kumulative sannsynligheter som dette. En eller annen slags fordeling her. X der. Da den kumulative sannsynligheten, det det som til venstre for den. Og hvis vi kaller dette for, ja, den sannsynligheten her da må bli 1 minus den kumulative sannsynligheten. Ja, så det var der vi var i den diskusjonen, om vi kunne gjøre sånn. Det det logisk korrekte, men vi gjør sånn. Okay, så dette blir da x her. Sånn. Og videre, vi kan finne selv om vi bare får vite kumulative sannsynligheter, så kan vi alltid finne sannsynligheten for at x mellom a og b. Fordi naturligvis det arealet der sånn, det må være lik differansen mellom arealet fra B og nedover, og arealet fra A og nedover. Så hvis jeg tar alt areal derfra og nedover, og trekker fra alt som derfra og nedover, så må jeg stå igjen med det som skravert her. Ok? Så det betyr i kort tekst det som står der. Med på det. Ja. Vi satser på at det går bra. Vi skal jobbe med en del eksempler som tar opp dette her også. Ja, vi kan kanskje runde av med litt grann kikke på bare standard normalfordeling. Vi skal bare finne noen sannsynligheter, og så skal vi ta resten neste uke, ikke? Ja. Normalfordelingen. Dere kjenner den standard normalfordelingen. Skriver ofte en sett for variabelen. Og så skriver at den har fordeling N01. Og det denne klassiske kurven her sånn. Som har senter i 0, og så har den standardavvik. Ja, vi skriver gjerne my lik forventet verdi lik 0, og standardavvik sigma lik 1. Som betyr at vi har 1 omtrent her, 2 ute her, ja, minus 1 her, og minus 2 nedi her. Og så ser du at når det begynner å bli 2,5 og videre utover, så det nesten ingen sannsynlighet igjen. Så vi har en tabell her et eller annet sted, skal vi se. Det det samme som i boka, og også i notatene til Rekdal. Så dette angir kumulative sannsynligheter. Vet ikke
om det står noe I toppen av tabellen. Ja. Så har vi null her. Ja. Og så ser du at den angir PA. La oss skrive sånn da. Sett mindre lik lille sett. Og så den litt sånn begrenset for å spare papir og blekk og noe sånt. For den gir bare... sannsynligheter for positive sett. Og grunnen til at det nok, det kommer jo av symmetri. Ting. Så hvis vi ute etter, la oss si, sannsynligheten her sånn. Vi skal kalle den for A. Eller, ja, kanskje litt dumt å bruke A. Vi skal kalle den for P1. Probability 1. Her en et lite tall A, som negativt. Så vil du ikke finne den sannsynligheten direkte I tabellen. Men du vet at denne fordelingen symmetrisk, så hvis jeg går til den negative av A der, da, da blir det egentlig minus A der. Hvis A et negativt tall, så blir dette positivt. Og da må vi finne igjen sannsynligheten P1 her sånn. Ok? Og så må vi bruke den komplement... setningen. Og så sier vi at, ok, la oss si at P2 sannsynligheten der sånn. Det blir da formelt sett mindre enn lik minus A. Og for sånn. Da må P1 være lik 1 minus P2. Ok? Så vi går først fra det opprinnelige bildet, og så bruker vi symmetri til å si at det det samme som det som her oppe. Og så bruker vi komplement og den kumulative tabellen. Her skal det ikke stå lik der. Men poenget at vi finner denne. I tabell. Ok, det var enda mer precis. Vi finner den I tabell 4 I boka. Ja, så la oss se på et par eksempler før vi legger inn håndkle. Så vi jobber med standard normalfordeling. Vi skal finne det her, P av Z mindre lik 2,1. Ok, da trenger vi ikke å gjøre noe hokus pokus. Da har vi bare standard normal der. 0, 2,1 blir vel oppi her et eller annet sted. Og vi skal finne sannsynligheten for å være til venstre for den. Bare kikke på tabellen. Var det 2,1 jeg sa, eller var det 2,1? 2,1 finner du der. Og så det ikke noe annen decimal. Disse her, hvis det var 2,012, så måtte vi bruke den kolonnen her sånn. Men her var det bare 2,1 streit, så da det den sannsynligheten der. 0,9821. Og det rimer vel ganske bra med figuren, hvis du har den intusjonen at et standardavvik ligger omtrent her, to standardavvik begynner å bli godt opp I toppen av hvor det skjer noen ting her. Så dette 98%, og det betyr at nesten all sannsynlighet ligger til venstre for 2,1. Ja.
Nå skal jeg gjøre et lite triks her for å slippe å switche mellom disse her hele tiden, så tar vi bare og skriver opp hva vi skal finne. Og nummer to, det PAZ mindre lik minus 2,1. Nummer tre, det sannsynligheten for at Z større eller lik 1,55. Og fire, det sannsynligheten for at minus 1 mindre lik Z mindre lik 1,5. Ja, nå det mulig at hvis jeg husker riktig her, så kommer kanskje løsningene nedover her sånn. Ja, de står her faktisk, så da kan vi ta det sånn. Og så se på det. Så den første der, det var bare rent tabelloppslag inn på 09821. Den andre, det bare å tegne figurer her, det alltid nyttig. Hvor skal vi holde på med dette? Ok, da det minus 2,1. Vi skal finne sannsynligheten for at Z mindre enn det. Det den sannsynligheten der da. Så bruker du symmetri. Her 0, her pluss 2,1, så det lik den. Og så bruker vi komplementsetningen som sier at okay, den sannsynligheten der, det må være 1 minus resten. Okay. Så da kommer vi, P av Z større lik 2,1 1 minus P av Z mindre lik 2,1. Og den har vi funnet i oppgave 1. Så da blir det 1 minus 09821, og så cirka 0,018. Og det stemmer igjen da bra med bildet her, at det blir et veldig lite tall. For 3-eren, dette bildet for 2-eren. 3-eren tegner en sånn. Så var det Z større eller lik 1,55. 1, 2, så det ble her noe sted. Den der. Ja, da det bare å bruke komplementsetning direkte. Så større enn 1,55, det det samme som 1 minus sannsynligheten for mindre enn 1,55. Og så går vi i tabellen, skal vi kikke litt på den. Bare så vi helt enige om hvordan den funker. Vi skal ha... Skal vi se, du sier 9394. Ja. Det den der. Så vi går nå inn 1,55, det starter med 1,5. Og så skal vi ha på 0,05 i tillegg. Så da går du på den raden 1,5, og så finner du 0,05 decimal. Og finner 09394. Jep. Og den siste der da, hvis vi nå... Det var 1 minus 1, ikke? Mm? Det var 1 minus 1, ikke? Ja, på den, ja. Ja, vi skulle finne sett større enn 1,55, så vi tar 1 minus dette her, ja. Det stemmer. Og får da 0,0061, cirka.
Ja. Så får fireren. La oss se på hvordan det ser ut på figuren. Mellom minus 1 og pluss 1,55. Vi ser hva vi har gjort da. Ok, så det blir da den sannsynligheten der sånn, og så alt til venstre for, la oss ta det her. Så det blir hele sannsynligheten derfra nedover, minus sannsynligheten til venstre for minus 1. Og så må vi begynne å regne litt. Ok, den er grei. Den har vi fra foregående oppgave. Så det er 0,9394. Og så kommer det minus. Og så må vi se litt på den der for seg da. Hvis vi skal ta det helt pent og rolig her. Ok, så vi tegner her. Minus 1. Vi skal ha tak i den. Den finner vi ikke i tabellen, men vi finner den. Eller vi finner ikke den heller i tabellen, men vi finner 1 minus denne her. Så hvis vi kaller den for P, da blir denne også P. Og den blir da lik 1 minus sannsynligheten for sett mindre lik 1. Det blir litt grann sånn tuslespill av dette av og til, men bare tegne figurer og så ta det rolig, så pleier det å gå bra. Så da blir det 1, altså minus 1 minus P av sett mindre lik 1, og så må jeg inn og kikke på tabellen for å finne dette her. Så da er det nøyaktig 1,0. Det er altså da 0,8413. Ja, og da sa jeg 8,4,13. Sånn, og det der blir bare en enkel beregning. Ja, så vi skal komme ut til slutt med 0,781 da, cirka. Ja. Så da slutter vi av der. Stopper videoen, så skal vi bare gi noen beskjed etter det.